Hvilken glede det er å feire Olsak i året. I denne kirken som viser at her gjennom har veien i århundrer gått videre mot Stiklestad og Nidaros. Og tilbake igjen, inn i et land som Olav også gjorde til sitt eget. Et Sverige med flere Olavskirker og bilder enn Norge. Kanskje fordi det var herfra han kom som den hellige kongen. Kongen som omsider begynte på denne forunderlige veien som kalles helliggjørelsens vei. Årene hadde gått fra den gang da en ung tenåring, den unge Olav, hadde favnet troen og ble døpt i Rouen i 1014. Full av begeistring hadde han vendt hjem for å kristne nordmennene og samle Norge til en stat. Men begeistringen ble etter hvert til mismot. Håpet ble kvalt av motstand. Det var en slagen Olav som på Norges vestkyst, i Valldal, gikk fra skip til hesterygg og red østover gjennom Sverige, bort fra drømmen, bort fra kallet. I landflyktighet, i Novgorod i Russland, vokste mismotet og nærtes tvilen som ga plass for fristelsen. Nemlig, hvorfor satse liv og krefter på ungdommens drøm og kall? Hvorfor ikke heller skape seg et rike her øst, slik Olavs frende og venn, fyrst Jaroslav, sa at han kunne? Men gjennom tvil og fristelser trådde langsomt en ny Olav frem. Og det er denne Olav som la ut på helliggjørelsens vei, på veien som førte ham gjennom året og videre til Stiklestad og Nidaros. Veien var lang, både den jordiske gjennom Sverige og den åndelige frem mot Kristus. På Stiklestad begynte den store forandringen. Snorre Sturlason sier i sin saga at kongen kastet sverdet og ba Gud hjelpe seg. Og senere, i Nidaros, over den døde kongen, synger liturgien. Natten før han skulle lide, så Olav Jesus stå hos seg i herlighet og si: «Kom, min kjære, tiden er kommet for å høste fruktene av ditt strev.» Olav er kommet frem, ikke bare til sitt Nidaros, men til Kristus. Kjære kristne, det er denne veien, helliggjørelsens vei, vi også er kalt til å gå. Som for Olav startet den i dåpen. Som for Olav går den gjennom tvil og fristelser. Og måtte den, som for Olav, føre oss til vårt Stiklestad og vårt Nidaros. Den som vil slutte seg til meg, han må gi avkall på sitt eget, ta opp sitt kors og følge meg. Det er veien vi har å gå, og den veien er året med denne kirken også en kraftig påminnelse om. Ja, veien er lang, fra dåp gjennom helliggjørelse frem mot det rike vi er kalt til å bli borgere av, himlenes rike. Men det er derfor vi også går den jordiske, materielle veien som pilegrimer. Det gir oss kraftige påminnelser nettopp om hvilken vei vi skal og hvor den veien fører. Og så vil det alltid langs denne veien være slike
oaser som den vi i dag har kommet til. Hvilken glede, hvilken frøyd. Herfra går veien ikke bare til Stiklestad, ikke bare til død, men også til Nidaros, også til det nye liv i Kristus. Amen. Amen. Thank you.